Nei, nå tror jeg dere er blitt alldeles. Bær møbla mine inn igjen. Du får det som i paradis, Thorvald. Du skal ikke snakke hardt til vårt. Nei, jeg kan ikke bo under i buske sånn som dere gjør. Se å du få inn. Du kan velge å vrake i hus, jo. Prestekåken. Eller doktorkåken, eller. Vi har ikke husnød, vi. Men dette får ikke bli med. Nei, de skal ikke plage deg mer, Thorvald. Nei, det skal ikke. Nå kommer først bæra, Thorvald. Og så kommer soppen med gode priser. Og så moltene. Og så høstmåsen. Og så juletrea. Og så tar vi ørten med bare hendene i bekka. Og så snarejakta. Og så århana spille. Og så hara og elg, Thorvald. Ja, elg. Ja, og så all denne rypekaklinga opp i fjellet, Thorvald. Og så brenner vi. Ja, og da har vi et lite spesialgrep. Ja, et spesialgrep. Vi har en bett av fluesopp i satsen, for da klyper den i tannkjøttet. Og så skal vi rødde veien oppover, vi. Nei, det holder han med det der. De tror vel ikke at jeg kan. Og dessuten, jeg kan vel ikke kjøre bussen uten skjelter. Så. Slipp det, stenger vi nå. Tror du du trenger bilskjelter i Måsabygda? Ja, nå er møtet satt. Det eneste punktet på dagsorden er denne kommunikasjonssaken som har skaffet oss så mye bryderi. Og som har trua med å sette mye vondt blod i bygda vår. Men jeg har en fersk opplysning til herrestyret som løser hele saka i minnelighet. Han Thorvald har levert inn skjeltene sine til lensmann av egen frivillige og stopper ruta si. Og er derfor ikke lenger noe konfliktspørsmål. Så nå kan det falle ro og fred over forsamlinga. Og jeg sier at ordførerne drabantet hans har trenert hele saken, så bygda i morgen står ut av rutetrafikk. Vi har ikke trenert saken. Egg om vi har. Vi er i en tvangssituasjon. Fordi dere har holdt Thorvald under armene. Med kaos som resultat. Vi har ikke holdt den Thorvald under armene. Og kommer dette som julekvelden på kjellinga, så kommer det av det at det er humanistisk forståelig. Ja, rent humanistisk grunnlag at en mann som har holdt på å drepe en liten jente. Thorvald. Nei, ta det med ro nå. Du må ikke være så brå, Kaja. Ja, men det er noe jeg må spørre om, skjønner du? Ja, men legg deg ned igjen nå. Har jeg fått i seg noe mat? Ikke så verst, men bare en liten stund nå, Thorvald. Ja, jeg skal bare si god natt, jeg. Nå kan jeg spørre deg, Thorvald. Også du som fløy rett foran gamla. Jeg har jo sagt at. Ja, men det var fordi jeg skulle spørre deg om noe, og så glemte jeg meg. Ja, men du kunne jo ha ventet til jeg hadde fått stoppet jenta mi. Det sa du igjen. Det var det jeg skulle spørre deg om. Om du er jenta mi? Ja, for Hilma sa det ikke var sant, han. Neimen. Nei, nå har jeg aldri hørt på maken heller. Ja, så kørka dum. Han sa det, han. Ja, men jeg har jo fortalt deg 1000 ganger at det var jeg som var der da du kom. Ja, da er jo det å være ordentlig pappa. Ja, det er de ordentligste pappaene som finnes det. Akkurat det sa jeg også. Nei, det er det dummeste jeg har hørt. Ja, syns ikke du også det? Jo. Men du, Kaja. Samme og jeg er henne. Og samme om jeg skulle finne på å reise noenstans. Skal du reise? Ja, nei, det kan ingen vete noe om. Det kan jo komme an på så mye, det vet du. Og så er jo Klara her også, vet du.
samtidig som vi derfor påtaler ordførerens vaklende evne til å behandle denne saken på en tilfredsstillende måte, fremmer vi følgende fellesforslag. For at bygdas samferdsel ikke skal bryte sammen, henstilles til ordføreren å søke øyeblikkelig kontakt med de forenede busselskaper med anmodning om øyeblikkelig innsetting av bussmateriell som nødhjelp. Inntil fast rute fra samme selskap kan igangsettes. Dette er et unødvendig forslag og en agitatorisk demonstrasjon! Unødvendig, sier du? Har du tenkt å kjøre ruten selv, kanskje? Dette papiret er en demonstrasjon fordi vi er i kontakt med selskapet i dette øyeblikket. Hvor tror du Fjell Olsen er gått hen? Han står i telefon med ruttesjefen, Bada. Bare et øyeblikk nå, bare et øyeblikk. Saka er løst! Jeg har formet et forslag. Skal nå du bære deg også? Vi får provisorisk buss i morgen tidlig, sier rutesjefen. Og regulær trafikk så snart sak er vedtatt. Ja, så vedtar vi han da vel. Det kan da vel ikke være noe mer å slå. Jeg skal få lov til å anmelde en deputasjon for herrestyrets medlemmer, og jeg skal... Legg den vekk. Vi må undersøke lovligheten til dette! Ja, det er sant. Ja, det får dere rappe dere og finne ut, for vi kan ikke bli stående her hele kvelden. En deputasjon skal være lovlig anmeldt, og som eneste ungkar her, foreslår jeg at deputasjonen flytter seg ut på gangen mens vi bringer formene på det rene. Så flytt oss på gangen. Ja, kan man flytte oss. Ja, bare kom. Og hold den der. Nei, nå, Clara, nå får du... Rudolf. Ta den. Så er det jeg som har ordet. Bygdas kvinner og menn samlet til møte med deltakelse fra alle politiske partier, henstiller til herrestyret og avbryter alle forhandlinger med utenbyggsselskaper, for i stedet å gjøre vedtak om kommunegarantert lån til Torvald for innkjøp av ny buss til rutetrafikken. Og vi har det ikke travlere enn vi kan bli her til dette er vedtatt. Men budsjettet tåler ikke dette, fru Tallerød. Dette er knyttnevepolitikk! Rudolf? Ja, vi må jo diskutere dette. Skal vi gi dem 10 minutter? Nei, 5 minutter, ikke et sekund lenger. Ikke ta! 5 minutter, jeg sa! Ikke noe mer! Nå, Torvald, nå er det på tide at... Det var min skyld, Kaja. Men nå må du sove. Du skal ikke reise, vel? Reise, nei. Aldri? Samme om jeg reiste til hverdags ende, så ville jeg komme tilbake igjen. Men nå skal du sove. Jeg bare spør om én ting til, da. Ja, men det får bli det siste. Husker du det aller, aller, aller første jeg sa til deg da jeg hadde lært å snakke? Vil du veta det? Ja. Bæsjen.